Hei, jeg er Silvia Ceres, og jeg vil gjerne introdusere mitt foredrag «Koronas muligheter». I løpet av de siste 9 måneder har vi blitt mer digitalisert enn de foregående 9 årene. Og selv om korona har skapt både store problemer og ødeleggelser, så har den også skapt omstillingsmuligheter som aldri før. Jeg vil snakke om hvilke muligheter som vi kan finne i denne pandemien, både som individer, som bedrifter og som nasjon. Thank you.